Myter har eksistert til alle tider. I middelalderen var man overbevist om at solen og planetene roterte rundt jorden. I dag er mange overbevist om at nikotinlegemidler er dyrere enn tobakk. Sannheten er at du sparer mer enn 1500 kroner i måneden med Nicorette sammenlignet med røyking. Vi hjelper deg til et røykfritt liv på nicorette.no.